Vi er på et lite hysjesjoppdrag sammen med Subaru et par uker før Genève-messa. Her tester vi nemlig de to nyhetene som blir presentert den 5. mars. Det er to hybrider. Vi sitter nå i en av dem. Det er XV. Den andre er Forester. Og senere, fikk vi bekreftet, kommer også Impreza som hybrid. Den vanlige bensinversjonen blir borte. Det er vel egentlig ingen grunn til å være lei seg for det, for Subaru har beholdt kjerneverdiene sine. Det er bokser og symmetrisk firehjulstrekk. 2 liter boksemotor på 150 hester, blindløse girkassa. En elektrisk motor i bakkant på 16 hestekrefter. Og så har du en helt ny hjerne som styrer hele greia, og en batteripakke i bagasjerommet. For å få plass til batteripakka, så har de gjort bensintanken litt mindre. Nå er den 48 liter, 15 liter mindre enn før. Bilen har blitt 110 kilo tyngre. 60 kilo av dem er med batteripakka og kjølinga og det greiene der. Resten er et ekstra batteri foran girkassa og ledningsnett og sånne ting. Du vil egentlig ikke merke noen forskjell på bilen, annet enn at du har et diagram foran som viser om den går på strøm eller ikke. Samme, men ifølge Subaru så ville bilen blitt 50 000 dyrere med de nye reglene. Det er ingen charge, save eller EV-knapp her. Her styrer den alt selv. Og det er kanskje like bra for en EV-knapp som egentlig ikke virker, som man blant annet har i Toyota. Det er bare til irritasjon, egentlig. Subaru hevder at forbruket går ned med 11%. Og det avhenger nok veldig av hvordan du bruker den. Kjører du mye by og sakte og sånn, så sparer du nok kanskje mer enn om du kjører fort på motorveien.